Da er vi her på Egebøl stadion, og som du ser, her skjer det masse. Yes, vi vant 2-0 mot Kristiansund. Ja. Det ikke så veldig bra. Det Ole Gunnar Solskjærland. Ja, så her vi inne fra bandyavdelingen. Dere klare? Jo! Hva det der som viktig å tenke på når du server? Treffe ballen. Absolutt ingenting. And fire! Ja, du ikke her I dag, vet du. Du så litt mandig ut når du stod der med våpen ut. Var det gøy? Ja, det var det. Kontoret ditt etter Enable Games, så du ser liksom den svære pokalen som du har fått. Alle kollegaer ser jo at han best. Det ikke noe tvil. Det jo nesten som folk begynner å dope seg, vet du. Det jo... Du har ikke dårlig tid. Tror ikke det. Vi får se. Det så bra at en orientering litt kos.